Stavanger, the most beautiful city in Skydekket i Stavanger vil lette i løpet av relativt korte tid, og så blir det sol og en egentlig ganske fin dag da. Men det blir ingen varme, det blir bare 15 grader. Det samme blir det i morgen. Over morgen blir det 16 grader, men da kommer det skyer, så jeg vet ikke akkurat det er noe fordel. Så det begynner å bli varmt i Spania igjen, der jeg har forventet 38 grader på det meste i dag. Dere får ha det riktig godt i Stavanger. Skulle ønske at temperaturen kunne fordeles litt jevnt utover. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp meg!